Berit og Tuvik, du hadde i dag besøk av statsminister Jens Stoltenberg i Val. Du fortalte her. Det at vi nå i Trondheim har fått full sykehjemsdekning. Det betyr at har du akutt behov for plass, så skal du ha plass med en gang. Men ingen skal vente lenger enn 6 uker, og det fyller Trondheim opp nå. Dere tok blant annet et spadetak her i dag. Dere har vel ambisjoner om å bygge sykehjem, stemmer ikke? Vi har satt oss som mål at vi i løpet av neste periode skal bygge minst 120 sykehjemsplasser. Og et av de sykehjemmene blir her på Persaune med 80 plasser. Det trenger vi fordi at vi blir flere eldre over 90 år som trenger sykehjemsplass. Men vi ønsker også å fjerne ufrivillig dobbeltrom, som vi har 39 av i dag. Så ambisjonene er store, men det har jo skjedd mye allerede siden du tok over som ordfører i 2003. Vi har bygd mer enn 250 nye sykehjemsplasser. Vi har ansatt mer enn 400 nye årsverk i helse og velferd. Men allikevel trenger vi flere nye sykehjemsplasser, og ikke minst trenger vi flere ansatte i hele stillingen for å sørge for at de som bor hjem får faste hjelpere, kjenner dem som skal hjelpe seg, og får god oppfølging også hjem. For det er ikke et mål at alle skal på sykehjem. De fleste ønsker å bo hjem lengst mulig. Statsminister Jens Stoltenberg, hva sier du til det du hørte fra Rita Ottervik i dag? At jeg er veldig imponert over det man får til i Trondheim. Trondheim var den første storbyen som sørget for full barnehagedekning. Nå er det den første storbyen som går foran når det gjelder eldreomsorg. Og det er imponerende, og det er bra, og det er ikke minst bra for alle de eldre i Trondheim som trenger omsorg.